kan svara mig på ett enkelt spörsmål. Har du X-faktorn? Netto. Hej! Hallå! Välkommen. Ja, jag heter Tengfei. Ole Nikolai Volle. Velkommen hit. Takk. Hvorfor har du meldt deg på? Fordi jeg elsker å synge. Og så, det betyr alt. Jeg har telefonen med musikk. Mm-hmm. Hva har du lyst til å synge? If I Were Born. Er vi klare? Ja. Er du klar? Ja. Vær så bra. Og lekke til. I believe I can fly. If I were a boy, even just for a day, I would have spent in the morning and throw all the time while he sang go. I think I could understand how it feels so long ago. I swear I'll be a better man. I listen to her, cause I know how it hurts. It's a- Unnskyld. Sorry. Unnskyld. Fordi jeg elsker å synge. Kan jeg stille et spørsmål? Ja, hvordan var det egentlig med du begynte å fly først? Var det liksom, var det at du ønsket å fly inn i Fire Boy, liksom? Nei, nei. Ole Nikolai Volle, heter jeg. Så det sang jeg i Fire Boy. Ok, takk. Greit. Nei, vet du hva? Jeg alt for satt ut til å si noe. Vi går rett på avstemning, tror jeg. Kan dere ikke? Jeg sier nei. Ja. Jeg må også si nei. Jeg må også si nei? Du kan ikke gå videre, X-faktor. Ja. Takk for at du kom. Takk. Ok. Takk. Jeg føler at jeg kom så forberedt, men jeg har ikke mye.